Hei alle sammen. I dag så vil jeg snakke med dere om nettsiden snakke med barn.no. Ja, og hvorfor vil jeg nå det? Jo, det er fordi at snakke med barn.no er en lett tilgjengelig plattform om det å snakke med barn om alvorlige temaer som vold og overgrep, altså når vi er bekymret for barn. Og så er det sånn at alle dere som jobber med barn og unge i deres hverdag, eller møter barn og unge, og snakker med barn og unge hver eneste dag, og er gode til det. Når det kommer til det å snakke med barn om sensitive temaer, om vold, overgrep, alvorlig omsorgssvikt, ja, så synes jeg det er vanskelig. Dette vet vi fordi at blant annet erfaring og svikt og svik-rapporten fra 2017, den sier noe om at det går i gjennomsnitt 17 år fra barn og unge opplever vold og overgrep til de forteller det. Det sier at det er vanskelig å snakke om. Men jeg tenker at det sier like mye, og kanskje vel så mye om oss voksne som er sammen med disse barna, om vi oppdager det, og vi våger å utforske. Denne rapporten sier også noe om at vi snakker for lite med barn om vår bekymring, og at kvaliteten på de samtalene når vi snakker med barn, den er ikke god nok. Ja. Så hvordan da skal jeg bli bedre og tryggere voksen som oppdager og snakker med barn om min bekymring? Jeg tenker at i de rollene vi har når vi er ute i skoler og barnehager, når vi jobber med barn eller på helsestasjon, så er vi ofte i det jeg velger å kalle en sånn oppdrager og forklarer rolle. Og det er vi i beste mening. Vi ønsker jo at barn og unge skal lære mest mulig, forstå mest mulig, sånn at de gjør gode valg i livet sitt. Men når det handler om når vi er bekymret, så kan vi ikke forklare eller oppdra. Da må vi oppdage og utforske. Og våge det. Da må vi på en måte legge litt til side det som vi er kjempegod på, altså med å forklare, oppdra, støtte i de primærfunksjonene som vi har i jobben vår. Og tenke at, hvem vil jeg være i møte med disse barnene? Og hvem er jeg i møte med disse barnene? For å oppdage, så må hun på en måte bestemme seg for at det skal jeg våge. Og når hun oppdager, så må hun utforske det samme med barna. På RVTS så har vi en sånn regel rundt det å forstå. Å forstå barn i lyset av hva de opplever, eller hva de ikke har opplevd. For eksempel omsorgssvikt, hvor de ikke har fått den støtten og anerkjennelsen, omsorgen og kjærligheten for å være på sitt beste i sine ulike utviklingstrinn. Når vi skal finne ut da, hva er det som gjør at jeg blir bekymret? Hva ligger bak det jeg ser? Hva er det som gjør at dette barnet viser med disse uttrykkene på ulike måter? Da må vi snakke med dem. Og det er jo sånn at det ikke så ofte vi gjør det. Og når vi gjør det på en måte som ikke er hensiktsmessig, så må vi øve oss. Vi må på en måte, hva skal jeg si, kunnskapen rundt vold, overgrep, omsorgssvikt er stor ute i fagfeltene. Vi kan mye om hva det er og hva vi må gjøre. Men handlingskompetansen på å gjøre det, den er mindre. Og i snakkemedbarn.no, der har vi en anledning til det. Plattformen er også en lærmerdel hvor vi kan lese om disse ulike temaene, både om kommunikasjon, om vold og overgrep og omsorgssvikt. Men det er først og fremst noe helt spesielt det at en kan simulere. En kan øve seg. En kan øve seg på ulike simuleringer av samtaler med barn i ulike aldersgrupper. På skolen, i barnehagen, på helsestasjon. Man kan velge
den en vil snakke med, og den voksne en vil være. Så det sånn at det å simulere samtaler, det ikke som å være på kurs I en sånn gullstandard, eller best practice. Det ikke å øve seg om igjen og om igjen på det som best. Det rett og slett en mulighet til å øve seg på å kunne gjøre ulike valg I en samtale. Og se hva som skjer. Og når en øver seg på ulike valg, så vil en også kjenne på at hvordan det for meg å snakke med et barn om vold og overgrep? Hvordan blir jeg da? Hvem jeg I møte med det enkelte barn? Altså kjenne på den der bevisstgjøringen på hva skjer med meg? Og hva skjer med min kommunikasjon? For noe vi erfarer når vi synes ting vanskelig, det å snakke med, eller bare begynne å snakke om et tema som vanskelig, det at vi ofte stiller lukka og ledende spørsmål. Og noen ganger mange spørsmål I ett. Det leder til ja, nei og vet ikke svar fra barnet. Og det vi skal øve oss på, det jo da å være en god støttende voksen som hjelper barnet, blant annet via kommunikasjon, til å kunne fortelle sin fortelling. Altså det å være ute etter fortellingen, ikke svar på en hypotese som en har selv. Så det en får øvd seg på da, det jo sånn ulike alternativer I valg, og så skjer det noe ut fra de valgene som en gjør. Noen ganger blir han til og med kastet ut av spillet, eller av simuleringer, som det heter. Og får en forklaring på hva det som gjør at samtalen nå stopper. Det jo også det noen ganger som ser virkeligheten. Sant? At vi snakker med barn, og så de I gang med å fortelle, og så stopper de å fortelle. Og så vil de ikke mer, og så går de. Og det ulike årsaker. Men mange ganger så det faktisk vi voksne småde å snakke med dem på, som gjør at de velger det. Eller at det skjer. Sånn at det og da øves det mange ganger, det gir trening I å bli kjent med seg selv. Hvordan det for meg? Og så gir det samtidig en litt sånn innføring I hva kan være gode spørsmål. Det vi ser fra de som har brukt snakkemedbarn.no eller simuleringsspillet her mye, det at I starten så de veldig opptatt av å velge det riktige alternativet. Og se hvor det bærer hen. Og reflektere rundt hva best, det være riktig her. Og så ser vi jo mer de spiller, jo flere ganger de spiller, så blir de litt mer opptatt av hvor jeg henne I samtalen nå? Altså, de begynner å tenke kommunikasjon. Og når de begynner å tenke kommunikasjon, så begynner de også å kjenne litt på hvordan det for meg? Hvordan jeg? Hvordan opplever den andre meg? Det sånn nå at det har vært litt vel lenge I det å snakke om noe litt ufarlig, det å skape kontakt? At det sånn at jeg ikke våger å introdusere det jeg bekymret for? Altså kontaktetablering. Eller det min vegring som gjør at jeg ikke går inn I det vanskelige? Hør da, vi begynner å tenke kommunikasjon. Det sånn innimellom at jeg stiller en masse spørsmål, trykker I vei på dette her, og også kanskje gjør det I virkeligheten? Bare for å holde samtalen I gang, og skape det godt rom for å ville fortelle. Altså fortellingen som vi ute etter. Sånn at det å simulere ikke en oppskrift på en god samtale, men det en øving på å kjenne på ulike elementer. Det også å kjenne på hvordan blir min kommunikasjon når jeg blir litt sånn utrygg og usikker. Blir jeg veldig stille når jeg snakker med stille barn? Eller stiller jeg mange spørsmål? Gir jeg opp når jeg snakker med et urolig barn? Fordi jeg lener meg til at det ofte kan være sånn at vi legger litt ansvar på barnets konsultasjon, om vi lykkes eller ikke. Det sånn at den tenker, ja, men han jo så stille. Han sier jo ikke noe. Får nok ikke dette til alligevel. Eller, hun jo kjemperolig og beveger seg rundt I rommet og kan ikke si det stille. Det helt umulig å fange oppmerksomheten. Hvis den lener seg til den forklaringen for tidlig, så gir den jo opp
Så det viktige jo at å gå i seg selv og kjenne på hva skal til for at jeg kan legge til rette for på en best mulig måte at dette barnet får en ledning til å fortelle uansett hvilket uttrykk de har. Og det vår erfaring at jo mer en bruker simuleringer, jo mer en gjør det, prøver seg om og om igjen, så vil en også se at på slutten, når spillet avslutter, enten om det tidlig en får en forklaring på hva det som gjør at samtalen ikke står, eller at den kommer ganske langt og får en god veiledning tilbakemelding på hva en har gjort bra, så vil en også kunne se noen bokser som viser hva har jeg funnet ut av i dette barnets historie. Er det mer? Og sånn er det jo ofte også i virkeligheten, at vi får ikke hele fortellingen første gang. Vi må snakke med barna mange ganger. Så min oppfordring er, gå inn og prøv simuleringer i snakkemedbarn.no. Prøv mange ganger, men aller først så vil jeg at jeg skal se den i introfilmen. Så vet jeg litt mer om hva er snakkemedbarn.no.